Ja, hola amigos, velkommen til en videoblogg fra Badde Ross. I hvert fall så håper jeg at det kan bli en videoblogg fra Badde Ross. Det er svært tåkete her. Det vil si for en liten stund siden så var det jo veldig tjukke tåke. Nå holder han på å lette. Nå skal han en tur i fruktbutikken. Og så har vi et par andre even. Så jeg håper jo at tåken letter såpass at vi kan i hvert fall få tatt noen bilder av kjerken og ja. Det er mye i Badde Ross som er verdt å filme. Ja, dere ser, det er jo litt tåket ennå da, og det er egentlig relativt kjøligt, vil jeg si. Men vi setter vår litatt og solen ordner opp dette. Det startet jo med toget i Merida også, men der kom solen fram før vi kjørte. I Badde Ross der er det Feria de Libro i Disco Antigo. Skal vi ta en kikk på hva det er de kan selge oss da. Gamle bøker selvfølgelig, og plater. Vet du, bøker på spansk, det er... Hvis det er veldig, veldig viktig, så klarer jeg nå å komme meg gjennom en spansk tekst, men å ta på å lese en spansk skjønnlitterære bok, det er... Det er rett og slett for mye stress. Ja, det her har de et godt utvalg i. CD-er. Pop og rock espanol. Ja. Og så er det en del LP-er. Queen. Det liker vi. Ikke sant, Knut? Vi liker Queen. Nei, altså... For de som har CD-spiller eller vinyl-spiller, så går det sikkert an å finne litt. For en hver smak her. Varierte bøker, står det. Men de er jo da selvfølgelig på spansk, alle sammen. Så det... Det hjelper ikke for oss. Men å lese aviser, for eksempel, klipper ofte oi. Det vil si, det vi vil egentlig gjøre, det vi låner oi gratis på en bar og lese den der. Det er en god lokalavis. Denne bokmessen, bok- og plademessen, holder til på Plaza de San Francisco, tror jeg han heter. Her er det i hvert fall en musikkpaviljon. Jeg tar det med et forbehold at den heter Plaza de San Francisco, men jeg er temmelig sikker på det, altså. Så går jeg ut og bilder seg fra en ren utgang. Sånn ja, nå fikk jeg en ren utgang. Fuglen fløy også. Nå blir det virkelig en ren og fin utgang. Anne Frank Stad, bok 3 euro. Er du kjenner Huxley, ja? Huxley? Brave New World. Brave New World, ja. Og så har du Hemingway. Old Man by the Sea, er det ikke det han heter? The Old Man and the Sea. The Old Man and the Sea, eller noe sånt. Det får holde av det. Kanskje en bok for Ove. Som sikkert også trenger å lese litt mer spansk. Det går ikke an å si at du kan få en del ting veldig billig her. Turistguiden til Mars. Jeg tror Endre faktisk har bestemt seg for å kjøpe den, og noen andre spanske bøker. Ja, det er jo mulig å lese spansk, det er ikke det, men jeg synes det er ganske stress å lese spansk. Så jeg vil ikke kjøpe bøker. Men Endre, han vil. Ja, han får gjøre så han vil. Her. Tåken, den... Jeg synes han ser ut som han blir tjukkere, jeg. Ja, jeg ser nesten ikke toppen av bygningen der lenger. Sol, ta deg sammen. Kan ikke sove på jobben.
Endre han ble så hektet på de denne bøkene på spansk at han ble der mens jeg går ned til fruktbutikken for å oppdatere meg litt. Jeg skal ikke kjøpe noe, jeg har ikke råd til det. Men jeg har et par spørsmål. Noe som kan bli til min fordel om en liten stund. Barene i byen har enda ikke satt ut stoler på uteserveringene sine. De syns vel at det ble i kjøligste laget. Nå er det veldig kjekt å ha denne vidvinkelfunksjonen på telefonen, for jeg har jo aldri klart å få med hele kirka her i et bilde tidligere. Ja, som mange av dere vet, så ligger jo fruktbutikken nede i den gata der. Men som sagt, det er ikke noe spesielt å berette derifra. Ikke i dag. Jeg kan bare si det at de er svært profesjonelle, svært serviceinnstilte. Det er en fornøyelse å handle frukt hos de. Tear a burger to pieces and some onion. Ja, vi får prøve noe kyllinggreier da. Ikke akkurat mye greier, men kyllinggreier, det kan være greit. Need some hot fries. Options are few. It's getting late. Dude, where are you? Taco Bell der. Og det er sykt fra gårde og hopper og spretter danseveldet som det var lyste av Vaselina som synger om hver sted. I am gay. Ja, og må være skjev, skjev og være stolt av det. Ja, ja. Og selvfølgelig forrette tone rundt på en regnbunne bare hele Karlsbakken. Det er mye løye du skal høre om Melodi Grand Prix, altså. Nei, jeg fortsetter heller å redigere denne videobloggen, jeg, så kanskje vi kan få laste den opp før det blir natt. Akkurat nå holder jeg på med starten, jeg ligger på musikk på begynnelsen der. Det er viktig å prøve å få lyden like jevne, vet du, sånn at ikke musikken blir for høy og sånt. Det er ganske vanskelig når du sitter med sånn lysløys akkurat her. Crispy chicken, ja. Ja, ja. Greit nok. Det er ikke sånn at det er ikke Burger King som institusjon jeg misliker så sterkt. Altså det jeg misliker veldig sterkt, det er Burger King når de invaderer og ødelegger sentrumsområder. Som for eksempel Burger King som sammen med Starbucks har tatt livet av hele Stavanger Torg sammen med selvfølgelig godt gruppe av Sevland også, altså. Og på Imerida, hvor Burger King har tatt livet av hele plassen, fordrevet Hauha og alle de gode barene. Og det er det jeg misliker med Burger King. Ellers, altså selve franchise, det er i hvert fall i det minste litt bedre konsept enn McDonald's, i det minste. Ja, skyene forsvant i hvert fall mens vi var inne på Burger King. Så nå tenkte vi oss å ta en liten tur i Baderos, men det blir en liten tur. For det har jo blitt en stund ut på dagen, og jeg må si at jeg har på en måte lyst til å komme meg hjem og få laste opp her bloggen. Ja, du vet, jeg er vant med å kjøre bobil, jeg. Jeg er vant med at du tar mye beslutninger hele veien. Har liksom aldri klart et klart definert mål. Noe sånt. Veien blir til mens du går, og bloggen blir til mens du går. Jeg lovte et bilde av kirka i Baderos, og her ser dere i hvert fall toppen av den. Sånn. Ja, for vi har funnet at vi skal heller ta en hele dag i Baderos. Ta toget til Baderos kanskje til og med, sånn at vi kan utforske noen av restaurantene og sånt. At ikke det bare er en av oss som kan smake på ølet. Så med disse bildene her,
så skal vi vel avslutte nå. Ja, hva dette her er, det vi står med, er relativt vanskelig å finne ut av. Det er to informasjonsskilter, og alle sammen ser ut som de er over 1000 år gamle. Kanskje de er det? Ikke godt å si. Å hente ut noe informasjon er i hvert fall ikke mulig. Men at dette en gang i tiden var en av Badaross sine bymurer, er det jo ingen tvil om. Så nå kommer vi til vollgraven. Ekko! Kjekt med ekko. Ja, her var vollgraven i sin tid. Ja, så ser dere jo da en del av forsvar, eller muren da, bymuren med... Vollgraven, ja. Fortsatt du filmer? Jeg filmer nå, ja. Da vil jeg gi en utfordring til dine abonnenter. Hva heter vollgrav på engelsk? Hva kaller de dette på det engelske språket? En del av den gamle bymuren i Meri, det er ikke hele verden det jeg sier. Skal jeg gå tilbake og ta det om igjen? Nei, Kasseres er det der inne. Kasseres, ja, sikkert. Ok, da. Ja, nei. Almendraflefo. Det er helt sikkert det. Badajoz. Badajoz, ja. Badajoz. Ja. Ok, nå begynner vi om igjen. Ja, dette er altså en del av den gamle bymuren i Badajoz. Dere ser en av byportene. Vi har bestemt oss for å komme tilbake til Badajoz og lage en lengre video, en sånn vandring i Badajoz-video. Men det får bli med en senere anledning. For det er, for å si det rett ut, nå har jeg lyst på øl. Jeg vil hjemme ha øl i solen. Se så fint dere. Øl, øl og mer øl. Det er det skjønneste. Hei, bloggere! Jeg tror jeg skal gjøre kort prosess med værmeldingen i dag. Ja, de som så værbloggen i går, hørte jo eller så at det var kraftig vind her borte i går. Og se, det er driten her som blåste inn. Herregud, altså. Men sånn er det alltid, altså. Det er... Ikke før du tror at, nei, nå var det vel deilig og vårlig, så kommer det snøføyk. At det her skal vist gå og gi seg i morgen, tror jeg. Eller kanskje dagen etterpå. Men fyd da, dette her var surt, altså. Uff. Ok. Men, sånn er det nå en gang her. Ha det bra. Det dreier seg om innsikt og teknikk. Det har vært en nydelig dag. Både her og i Badajoz ble jo været til slutt ganske så fint. Nå er det like før solen går ned her. Jeg tenkte at vi til slutt nå skulle se, skal vi si, deleted scenes. Vi kan se kjøreturen til Badajoz som vist i værbloggen. Og så en deleted scene fra Badajoz etter det. Ha en riktig, riktig god kveld, alle sammen. Thank you.
Si det en gang til, Røy. Hvor er det du ser det? Jeg trodde alt var til salg, så. Det er til salg, så det er det, så. Det er til salg, og jeg ser det. Men ellers generelt så står det jo at alt er til salg til det leie. Det ser ganske slitt ut. Alt er til salg til det leie. Vi vil kjøre når det kommer til frem, eller med nye til. Det er det aldri bort, altså. Alle som bor her har bare lyst til å komme seg vekk fortest mulig. Du kan leie også, da, du trenger ikke så bare kjøpe. Jeg tror det er den siste plassen i verden jeg har lyst til å leie den på. På værbloggen finner du daglige oppdateringer om været i Mérida og andre steder, samt en retrospektiv blogg. Moscow in flames, missiles headed toward New York. Film at 11.